Ja, och för så till nästa punkt av skrånne 20. Och det att åka nu för att höra Ruth Thomsen ur Havn. Ruth som lever ett liv som blind. Og åker hava lukka som vi heter livsglede hovast et liv som blind. Og Ruth åker spenntere på å komme og høre til. Gjør så vel. Ja, gå an det tid. Deilig å være her. Hovast ikke suttjetikkon, så kjennes det godt å være her. Og jeg kan faktisk ikke hitte rundt og huksa, jo, tar vite atler hver jeg tog at jeg vet ikke hva inne her. Mamma har gjort sitt beste ved å forklare meg det som hun kjenner som inne her, men hun kjenner altså ikke atler når hun tror kvinnerne som inne her. Så jeg får begynne ved å presentere meg ordentlig. Jeg heter som sagt Ruth Thomsen. Jeg er født Askam. Jeg er 1,5 år gammel. Jeg er gift ved Solbjørn. Vi tar 30 år av bryllupsdagen når det er. Så er vi 3 bød. Inge Bjørk som er 29 år, Thomas Schul som er 22 og Peter som er 21. Nå prøver jeg nesten ikke å si hva mine foreldre er. Så at jeg er døtter Inge Bjørk og Thomas Schul Askam. Inge Bjørk, mamma min sitter her, og pappa han er så færen til en bedre sted. Og så er vi så sikna vi en omme og Abbasone som er 5 år, som heter Eisen Solbjørn. Så vidt at de tar omme, og jeg er det siste baden Katrin, som er en av henne som bjør meg opp her nå. Og så er jeg 2 andre siste baden her, at fører i Eisen, Inge Bjørk og Birgit. Og det er tog at Asta, mamma Tarra og mamma min er søstre. Så nå er det ikke Iva mal om noe som helst. Jeg vet hvordan kvinner kunne være. Jeg ble øyelig overrasket da jeg ble begynt til det her. Det her er ikke det som er vanlig å gjøre. Jo, altså, jeg har øyelig ofte 4 lestere, 4 imeskån fagbølkene, imeskåns leie, men jeg har omkant haft 4 lestere til et sånt kvinneting, etla såleis. Men så var jeg 4 dagen, var jeg inne i Tofton, i misjonshusen og Tofton til en kafé om morgenen. Det var en sera hoaligt. Og da første jeg kom å huske om Tai og Katrin skriva til min og spurte om jeg vil si akkurat her, greia fra min og Løyve. Det var, og iveskriften skulle være livsglede. Det var noen år i Filippi-braven om 4-4. Jeg er ikke vant ved å lese herst, for så leser jeg mann av meg hva. Jeg gjør det ofte hjemme. Men vers 4, glede tikkun og herren alltid. Jeg sier opp at det glede tikkun. Speklente tikkere, veri øtlo menneskjon kunnot, herren er nær. Veri ikke styrner for nøkron, men lete i øtlom føron troan tikkara komme fram for god og i akatlan og i bøn vid tøkk. Og Guds frigjør som ber av øtlom vite skal verveita gjørst og tikkara i Kristi Jesus. Nå husker jeg kanskje onker, hun stendte jo hikken i telefonen. Men jeg sutter ikke telefonen, hun er ved svartan skjerm. Og hun taler og telefonen leser det opp, tog jeg i ørasnillen i ørene. Så det husker jeg skulle være iveskriften iver tog som jeg nå skal si, men onker man gjør meg preit og nå skal ta tida. Så jeg vet ikke hvor lenge tog jeg endelig har det. Det lukter øyelt av døvere her ute i gongene. Ja. Ja. Som Katrin sier, så lever jeg en gerende sted som blind, og jeg er det som man kallar for helt blind. Jeg synes ikke bare mån av ljøs og mysker til et heila. Jeg er født ved en eknasjuke som heter retinitis pigmentosa, og i vanligere tale kallar vi denne for RP. Og det er en eknasjuke som nybryter nedtintene, og nedtinten det er jo det som avmyndar alt det som tid suttja. Og man hever RP, så er nedtinten nybroten.
Og det var omlai 6 år gammel til at det ble oppdaget at det var akkurat gale ved min nasjon. Jeg gikk i første flotje, og det viste seg at jeg har tropleikere. Det viste seg at mamma oppdaget det første fyrt. Det var en dag vi stod i vinteren. Vi bor i Sørva i ta. Vi stod i vinteren, og jeg sier ved mamma at som det er ikke mjørske i det. Mjørske, sier mamma. Det er ikke mjørske gå. Og da hugsa jeg hon at her er okkur som ikke er som det skal være. Og jeg har jeg bærer alltid år for jeg være øyla klossot, som bad, datt ofta, og det var nok bare tog jeg det var sinter vel i holton helt til deg. Det var i eisene. Men det var ikke så at det var altså ikke bare det. Så vi får lekna lakna, og her ble det stedfest i første syfte at jeg var øyla nærsønt. Og jeg fikk briller, og det hjelpte meg vel i det daglige. Men det var ikke så øyla kjøtt at jeg har flere tropleikere enn bare å være nærsønt. Som Arne Jinke, så visste det seg til at jeg var øyla myrskablind. Så det ble skumlet og mist, så var jeg fullkomlig prøvsgiven, sa ikke. Og det gjør det så til at egnalakten fikk mistanke om at det kan skal være en eknasjuka. Men RP er en arvelig eknasjuka, men vi kjente ikke til nekran annan i familiene som har haft hesasjukene. Så jeg ble sendt nye av Statens øyenklinikk, som i det er Kennedy-sentret. Og her ble vi kanna og på kryss og tvers, og minnes meg rett, så var det mai måned. Og det var øyelig godt vever den dagen. Jeg minnes det som at det var øyelig godt vever, selv om det var en dæper dæver, da denne diagnosen ble fastslien. Men for meg var han ikke så dæper alltid. Jeg minnes det som øyelig grønnan, det var øyelig grønt ute, og nekve foklasanker, men inne her og i sånne her konstellasjonsrummen tja eknalakna her ble så sånne her nærmest domeren sagt at det var RP som felte meg, og det var tverrmøvleikere, annet først kom det stand til i sted, ytla vestneida. Men møvleikerne fyrir at de kanskje kunne slippe å behalde sin situasjon og i nøkker år være til stiger. Men man kunne jo ikke gjøre vitt. Og det som jeg minnes best, det var til at jeg fikk vite til at jeg skulle ikke sette meg nekra forventninger om å få kørekost. Så det er akkurat som, det er alltid at jeg fann meg vi bare ta på en av veien. Men foreldrene kommer, de har ofte sagt at det var det svarteste skuddet som kom at her er løs en mal. Tog at kvært og atlare voiver skulle bli avvisar døtrene som får å bli blind. For hun kan de få noen mann, for hun kan de få noen bøtt. Hva så tar de døy i en affær? Hvor skal tenke seg av henne? Men det er så alltid gjørst så vel og vilja til skammer, til storene som de høtte. God av lov for det. Tog at jeg er sera velgift og eier noen deilig bøtt, og jeg er omkjørt av folk som er bare gode med. Jeg kjenner meg sterk, elsker jeg alle stedene som vi er. Men ta jeg så vær om midt i 20-ån kanskje, siden i helt av 20-ån, ta begynte jeg i sjånen av olver at festene. Og i takt vi er sjånen vestene, mer inne selv ble vi. Tog at inne, her var pura trygg, her kunne jeg manrere som om at jeg ikke felte, men så kjøtt som vi kom ut av trappene og skulle og i fremmede omkjøvelser, så var det en stor avbjøring. Og selv til at færre og føringer det, og nærmest familiene, og så det orska ikke fyrt ut, det var alltid så mist, og det skulle være livende til ljós, og dempa og belysninger, og alt det, det skal være så hundaligt, og det er jeg ser hundaligt. Så, ja, tog en gikk så, og ja, sjånen vestnei.
Men jeg halte ikke nækere annar enn bare jeg selv visste hvordan ringsjonen var. Tog at, som sagt, heima ved hus, her kunne jeg ikke suttje til at jeg falte nækere. Så i 2002, da skulle jeg til et av de rekkelige eknalakna besøkene, som jeg gikk til en av romare. Og det får det så, og jeg har faktisk at meg slå på ensamhet, tog jeg at jeg har på fornemmelse at kanskje får det ikke være så hoalig på å få. Men det var ikke vi å gjøre, at Solbjørn ville vi, akkurat som han alltid platte, så skulle han være her og fylte meg inn og fylte meg ut og være her. Og vi kom så her ut, og jeg ble røpt inn, og jeg ble så begynner om å sette meg under stolen, og sette høkene og hjertet tålet, som tar han hikker inn i eia, og det. Det var Kari Holm, som var eknalakne, og han sier, medan han sitter her og hikker inn i eien i Amar, så sier han, Ruth, jeg vet ikke om huske om å få der en førerhund. Førerhund, sier jeg, altså, jeg ikke blind. Nå, du ikke det? Jeg kan bare fortelle deg til at du lykke ytla stittla sjånsmessige som noen andre førjen som er førerhund. Oi, så stod det. Det har vært godt nok en spanna køld og vattnet. Så jeg sa ikke meg selv som blinda, så lydde jeg å avklare hver vi munner støve. Og hver det en spanna køld og vattnet for meg, er du ikke å si hva det var for Solbjørn. Men sjokkerende var det. Og jeg sier sånn at jeg vet ikke om vi skal ha noen førerhund. Jeg visste til at hvis jeg skulle ha en førerhund, så var det likvis at jeg skulle lære meg å bruke den kvita staven. Jeg skulle være trygg for den kvita staven ute, og var det neka jeg ikke ville, så var det ut i havnagøter vi tog kvita blinda staven. Jeg har en sånn fiksan idé om at så får folk halte til at det var øyla sint og mer og for hitje etter meg ved samkjensle, og det ville de ikke ha. Og jeg sier så nei, det vet jeg ikke. Nå, vi kom oss ut at det var ordentlig, vi var faktisk øyla stilt begge vei, og vi kom oss i bilen, og Solbjørn sier så Ruthgåa, heldig du ikke skal få hukse om å få der en førerhund. Og jeg tenkte, oh my god, jeg visste gosse avfædelig ytla han rattest hund. Og tenkte, dette her er oppbakninger som vil leka. Tog at han rattest bare så ytla hund. Og så oppfordrer han meg til at for å få ham en hund som skal være så tatt på okken. Og jeg husker meg så om og vendte meg så til sjåndebelen som jeg ikke har lukka som knuttnega samband til ta et av blindastånderen. Og det var faktisk et feittrui, så var alt sett av skinnere, og at det her var sett i gang, at jeg skulle sendes nye av blindens tutt i en måned, å lære å bruke denne valgsikna jeg kvita staven. Og jeg græt som jeg aldri skulle komme hjem til jeg stå opp sovet til noen, og skulle være nere i en måned fra mannen og bøtte noen som tar våre nok så små. Men den mannen, han gjør det virkelig når jeg kan vi med, og vi til prosessene som man ikke slipper utan om hvis man vil få det bedre, så nøyes man i jøkkene så her godkjennelsesprosessene, og til støver man jo kommer noe i. Og jeg innså at dette her er det fra nå av og til et åtte. Så får det være så leis. Så vil dette sjånen jeg har vi at arbeide vi, og dette er ønsken sjån. Men jeg kunne jo valgt at sette meg i hendre faun og ble barsk inn av at dette skulle bli min lakna. Men jeg har ikke vært særlig hovedlig å være sammen vidt ta. Tog at det blev helt offentligt när jag blir för mig i kökkenårene. Bäja och stor predikanton och mindre predikanton och ötlo mövelion. Men det skulle inte vara så. Det skulle inte vara så att jag skulle släppa av i RP. Så här vi måste så täcka en stöve att jag vill inte få det bästa på ur livet.
hovast at jeg får å bli helt blind. Så jeg sier ja takk til å få en førerhund, som faktisk ble skjeringspunktet i min blinda liv. Det var jeg fikk den her førerhunden, som kom å gjøre alle måneden i samband med å godta støvene. Til at kunne føre ut fra meg selv, kunne selv føre vattnageren etter sonen og til dømes, eller avlevere han, og være trygg ved at hunden førte meg fra A til B, og jeg kom heilskapet at og fram. Så det er at det er fra det som avlider mellom meg og hunden vaks, så vaks eisene mot kjølsalid og mot kjølsfire. Og jeg sa til at det ber faktisk til at her var et godt liv, og det ber til at her var et fantastisk godt liv som blind. Og jeg har sagt flere ångstene da jeg har vært til arbeidsstasjon til nå, så synes det her og i familien at jeg skulle til her sover, og jeg skulle hava sier noen år under iveskriftene livsglede hovast blind. Å ja, det har vært nevnt tjater. Her var det så sagt. Og det er nevnt for meg og det. Men det har kanskje ikke vært så nevnt for meg at det er her hvis det var for kanskje 20 år siden. Eller 15. Tog jeg ta vant til at hin berømte klumperen har gjort det øyelig trobelt for meg. Jeg stande her og tåsa om dette som har vært en så veldig avbjøring at fota seg og i livet som blind. Men at jeg har fota meg sammen med min familie. Så ble jeg alltid ta i ute. Nå er det en øyelig stor håper jeg har framfor meg, men mer damer øyelig vel ta i spurningar, onkre tankar som kanskje kommer til onkre med en stand til å ta seg, så vil jeg gjerne svære på spurningar, ånden spurningar borter, og ånden som jeg alltid ikke til en egen spurningar som jeg ikke klarer å svære på. Så jeg vil gjerne, selv om jeg ikke sitter når jeg gjør seg til kjenner, så råkner vi at noen annars er det. Så det er velkomne å spørre. Det er så hyggelig å høre knittri av stokken. Det er nok nekvar som sitter og binder. Jeg hører bare stokkene. Ja. Jeg binder ikke minster, og det har vi ikke kastet mye døy, men vi har altså onkra brukere av sjåndeplen som helt blindar, og som sitter og binder påfokla minster og går vidt ikke kvett. Så det blir vel til. Selv er det bare så bænt opp etter trøtjer og så som er bint. Halte det rævlig åndrant å binda svarst, selv om jeg ikke suttet det, så halte jeg det nekst ytterligere binda liter. Ja, så jeg har en svarsta trøtja stokken akkurat nå, og hun ser ut til at hun blir bare ikke lio, og det er sikkert at jeg tror ikke å si det, vet du. Ja. Ja. Ja, jeg har ikke bedre horn enn tid til hva, men det er såleis at jeg i sjånen fer, så er det såleis at sjånen, hun stendte 46% av øtlen inntrykken vi får, tidfåa, utjøkken det her. Det kommer utjøkken sjånene. Så det sier seg selv at når sjånen vil tidsen borster, så må hine sansene til arbeid. Det er litt faktisk utvela til sjånen til stiger. Tog at sjånen, hun er så avfattelig omfattende i øtlen. Man også ikke om det man hever henne, men tar hun i horven, så ser man hvordan stor tøtning sjånen hever. Så jeg halte selv at jeg do øyla vel av lusta, og jeg do øyla vel av føla, og jeg har en øyla sterskan, hvis man kan kalla det fornemmelsesans. Så han eisne øyla intakter kommer. Så jo, hornen er skjerpa. Det er ikke niv om det. Ja. Og andre kanskje som også er akkurat.
Jeg har ikke vilja være Dave. Nei. Og det nok tog at sagt, altså, det å bli blind hever en utrolig djupan sagt og sorgvisser. Det min daglige fylgesveiner. Tog at det en sakner. Men så hinveien, så har jeg ikke vilja være til for utan at kunne sitte og tåse med folk. Så snart som vi gjør her, sitte ved bord og kunne være vi i samrøvende vi andre folk. Det kan man ikke som diver. Da det treita av at det som du tåser vi, du har tekst mal, etla du dora at munn av lesa. Så jeg har ikke vilja bort hovast jeg øyla gjerne har vilja kunna se mina familie og i minst Anna. Solaris var hon, nei, Solseter var hon i Johanne. Ja, så var det. Det verilig sagt når ikke å kunne suttje alt av vekra. Det kan man ikke likva seg fra. Nei. Øylanig. Ja. Ja, jo, tonleike fyller øylanig for min løyve. Og tonleike gjør øylanig vi med. Jeg elsker tonleike, jeg vil alltid elske sånt og alt det. Så jo, øylanig. Småkaker og mer? Du så øyelig å gå eller? Jeg elsker å bæke. Men de øyelig vel å bæke. Jeg bæker alt slag av bakstre faktisk. Og når jeg 4 så bjør jeg meg faktisk fram og bæker for folk. Og jeg har bæket øyelig. Jeg har alltid at jeg har råknet ut at jeg har korset 100 krinkler av husen. Så jeg har bæket nekv, og jeg har alltid bæket nekv småkaker og bollar, formakaker, skuffekaker og alt det her. Og det gjør jeg, ja faktisk så har jeg bare ett hjelpertål i min køtje, og det min talende vekt. Henne kan jeg ikke omvære. Men bortsett fra henne, så har vi ikke några hjelpertål. Jeg hadde faktisk så fyrt seg at jeg har alt møvelig legnet opp av alle møvelige hjelpertål, men det har vi ikke. Jeg bruker mine hender og min luktesans og følelsans, og det faktisk det jeg bruker. Så, og her det så eisende til at tøknen, hun kan være en øyelig god hjelp. Jeg pleier at Hvis jeg er ferdig under å bæke og ensamme inne da jeg begynner å bæke, så kunne småkaker være nok så svikalige hvis jeg åneren ikke akkurat beint innstilt laver. Så skal det øyla lyde til, så får jeg for nekv, eller får jeg for lyde. Da pleier jeg å ta telefonene til meg og ringe til typisk Solbjørn av FaceTime. Og så pleier han midt i en ekspedisjon i forretningen, så var han oppringt og bid om å hitte disse småkakene bæker jeg. Så kan han si meg at nei, kanskje så kan jeg gjøre denne luttla løtjensrett. Så skångt av fyrt. Så finnes det en app som heter Be My Eyes. Onkel at jeg kunne sikkert hørt meg fortelle i utvarsen noen en affær om en ser appene som jeg kan bruke. Og hun fungerer på den måten at det er suttjende og blind som kunne ta henne ned av sin iPhone. Og så registrerer man seg som blinder eller som hjelpere. Og jeg var så ensam hjemme en dag, og vi skulle ha gjester om kvöldet, og jeg var begynt å gjøre døvre. Og jeg atler meg gjøre når vi kører noe rosmarin og eplene. Nå skulle de jo ånden. Og jo, jeg fer så i skuffene, og her litt øtles her, disse krukkene her, og kruttarrojen leina jeg her nede jo i. Og jeg begynner så at først at rista der så i høyre om etter og torst kruttarroj. Og det var nekv gløsa tog. Og jeg lukta inn i et her, og jeg halte at jeg lukta inn i en tutje, så
ta min luktsanser ödlefören blev i örvide. Så tänkte jag, vad sören ska jag göra? Jo, jag får ringa Be My Eyes. Tog att familjen kommer var i ödloptidgen, det visste jag. Och jag ville öliga gärna kunna göra det här utan att blanda allt i en familjeliv än ut här som jag gör. Så jag tog telefonerna och jag ringde upp på Be My Eyes. Och jag fick färdra en kone, en danskare kone. Och jag säger så via henne att kan så hjälpa mig. Kvärt är vi ner så visar jag vid kameran kvärt av hästen är rosmarin. Jo, det var 2 glös av rosmarin. Så det var inte helt galet. Finnas slä så tackar jag för så säger jag, men nu tar jag här det här kan så lika hjälpa mig att finna en duk. Så får jag skuffarna upp som dukarna var i och visar jag så säger hon kvärt för duk letar du efter att du brukar. Jo, jag brukar en blåa vid omkring grön och i sig. Ja, så är det nummer 3 i bunkan. Okej, finnas slä så tackar jag för det och får vi göra mina projekt utan att ha något enten boja till onkel komma hem eller ringa till onkel hem och blanda te på. Så kan töknen komma en till hjälpar hvis man tymrar få oss vid te. Så det blir väl till. Ja. Det är en öliga vanlig spurning som jag alltid får igen alla ställen som jag kommer. Det är här vi att lära mig oj och sätta samman och det. Tror jag att jag kan inte öliga högt på att jag ska sucha ordentligt ut. Det ska inte sucha stå an mig att jag är blind på tammatan. Så jag äger 2 systrar. Ånder av dem hon bor nere. Och henne pleier kalla för min personliga stylist. Och hon pleier vara vid med köpa kläder och hon do så omedelig väl att greja fra liton och minstre och hur sätta forskjelliga ser ut. Och så färda in av detta fantastiska memory som vi har överst i etage. Det brukar är öliga nekv. Minst väl till det som jag finner vita. Och så sätter jag samman själv till att jag vet vad lite är det, vad för lite kunde vara samman. Så sätter jag själv samman. Och i morgon då jag vid silte sover så har jag bojlagt att det skulle inte kicksat att jag var och spoja några bort när jag är. Så jag har bestilt det kammar. Och när jag vill cykla sover så tänkte jag skulle veta hur jag nu såg ut. Ikke tog jeg det her i sjåversk eller nækka, men jeg kan jo ikke fære og hitte spekle. Og mamma, hun helst jo faktisk alltid at jeg så ikke godt ut, så hun er mamma min. Så jeg sitter her ved mamma. Så jeg tenkte, nei, for jeg kjente henne på til Katrin. Jeg vet om ikke akkurat som kan rette på meg opp når jeg kommer. Selv om jeg har lagt henne selv i havn, så har man livet när kotche och blomta i sinter och det så jo det var inte problem så en så fitt kom vi med ut av väs och Janne och happa i mig så att det så rymliga presentabel ut här för upp här. Så det är en stor sakner inte att kunna spekla sig själv som kvinna. Det är inte nivium det. Så men är ordnat att själv allt är öliga ofta jag finns ju spårningen om Solbjörn lägger mascara av mig. Men det gör han inte. Han är öliga går det hit efter mig att jag har gjort det och säger mig om jag har till färg och dom och allt det men han lägger inte mig om mascara av mig. Ja. Så jo, det blir väl till att det var ett rykt liv som blind vi livsglädje som det främsta till önskan i om det. Ja? Nej. Ja. Ja, jag är ju uppvuxen i en tryggvande hemme. Så det har alltid varit en öliga naturlig parster av min liv och det. Nu var du nämligen inne i att vi att vakna kvar morgon och jag måste säga att det är inte så att jag vaknar kvar morgon och huxar att det blir inte det.
det hugsi är faktiskt ångantøy. Jeg takker kvann morgon for at jeg kan vakna frusk og vel passar. Og altså, jeg tykker vi fullt og fast på det at det er en mening vi ødlo. Eisen til at jeg har vi RP. At jeg skal brukes til et eller annet vi RP. Så annars så er jeg god for lenger til så jeg har haft ordnet her. Så han er menter til det. Men så lär skulle det bara inte vara och i munnen för. Så jo, tryckven är en stor parter av ötlån och inte nivi om att akkurat här är en stor parter av förklaringen att jag kan ha det så gott i det och vara så trygg och avbalansera i stövene som hon är ena för Känner mig otroliga siktna och jag husker ofta om att ena strofe i salmen om takk og fyri allt som hände. Fyri bön och bönar sväre och fyri det jag inte fick. Ja? Att inte alltid det är att det blir så här som vit atla av. Men det blir gott allikevel. Ja. Ja, det kan bli en søva bortsett tog. Ja, det var så att da jeg fikk vite at nå var hunderen funnen som jeg skulle få, at det var en svarster, han labradorer funnen som tåke. Og bare til at han tåke, det var et iverraskelse i seg selv, tog i egen sva som tåke. Og Teipik var nere, så han i det dagliga ver han kallar för tåke. Så det var nog så överraskande. Jo, och vi fick så på om att vi skulle komma ner 31 juli i 2003. Tog jag att jag skulle ner efter hunden. Och här i Kastrup lufthavn stod hos ner instruktören som är vant tåka. Och han säger, ja, jag ska gå gott. Och lägger reimerna i hånden av mig. Okej, beina vi. Jo, och vi får så i bilen vi honom och han körde oss till ett hotell som var bylagt till oss. Och vi finner oss så till rätta sig här och han säger så, men vi såg i kväll och vi skulle hem till han och konen att äta. Och han får så upp mot håren. Säger så att ska inte ha hunden vi? Nej, säger han. Nu är rått hunden. Alltså, ska han sova här? Ja. Nu ska han vara sig tikkom från nu av och till han inte kan mer. Oj, så. Det här var en stor, detta var en bit. Det här är han slett inte så för sig. Och vi skulle till sång om kvällte och hesen hunden skulle lite in i kameran och kvärt nu hvis man skulle upp av väs och han får ha gotcha och ta mist och Nej. Så det var inte vi att göra. Vi måste sova vid ljuset. Det var inte att göra. Men jag vet inte. Han virkelig svölte en allmäktig han kamel. Alltså. Det som han först gjorde morgonen efter. Det var, hunden måste ju luftas. Och jag kände inte om det. Så han måste ut vid hunden. Bara att ta på. Det var den alltså. Det var helt öjligt kött. Att det är lyckas som att Tarbar blev bästa vänner och han blev faktiskt kurerter för sin hunddöta. Det var så läs på den här maten. Ja, så han var till stora siktning till så pura visst. Nej, jag har han 90 år och ta måste jag ta det avhättliga tunga avgör att han måste avlövas tog att lacknarna spejse men så fick han gråster och blev blinder och han fick gikt och om han hade hela fick han epilepsi så han hade absolut inte några in i hans rukt liv att ända till han orskar släcka arbeta som förare hundar så ja det jag tror inte blev folk att rättna det men så jag har inte hund i det. Jag har valt hund fra nu tog att man är ett ställe i livet nog för det kanske inte är ordentligt plats för det och jag har ett fantastiskt backland som
standa och på spring hvis det att det ska köras och köras till henne och så nej jag har inte hundet det krävs sutt. Han ska passas och han ska arbeta helst kvända och så är man ringa samviske till att man kanske inte fer kvända utan gänga vi någon och allt det och till är sträv att bära på det. Så jag har valt att fra. Ja. God har lov for det at ønsken av timen som feiler næka, det feiler så ikke RP, det nær så 2 av timen, men ønsker vi ekna sjuk. 2 beter. Så, og omsåneren viser ikke tekjen om at det feiler næka helter. Så det vi takksom for. Ja. Ja. Ønsken ive mann og bøtten. Det er så helt sikkert. Selv om jeg halte meg vite akkurat hvordan det så ikke ut, så hei vil jeg til. Det er ikke det. Det er ikke annet man kanskje hei yngsta seg, men det er hei veldig overast av brettan. Det er 21, 22 og 29 år gammel. Så det er vaksen ødel. Ja. En ommeson på 5 år, som eisen vi har funnet det av at hentan omman er ikke lykka som hin omman, og ikke lykka som ødel hine. Så han hever det sinter til at han røyner å spille ommeson i pos. Men omman, hun høyrer så vel, og hun fornemmer så vel, så at jeg kan si av igjen, så Bjørn, hva gjør du nå gå? Om at du kan ikke suttje meg. Så han har funnet ut at det her er akkurat, man kan lumpa når vi. Ja. Har du sprukt det jeg har tog nå? Ha? Jo, det er også vel, men... Ja. Endelig, ja. Ja. Ja, men damer øyelig vel at det er ordan ui, og det er altså, selv om jeg ikke har prentet det ui mine bøtten og min mann og de, så er det såleis at det er sånn at jeg setter tingene av et sted. Så setter det automatisk atter her som jeg har sett det. Men så kan det hända sig att onkel kommer i köken som kanske inte vanliga är i köken. Så kan det hända forskjelligt. Så kan det lycka ta en lilla söver från en dag ni har bäga jag har lagt en kringkliga gänka. Och medan hon gick så skulle jag få mig ett brödstycke och ett glas av mjölk. Och jag smyr så det brödstycke och sätter mig och får mig smaka av det som är helt var mjölk. Men det var ikke mjölk. Det var kakao. Og det som var spesielt vi akkurat tog, det var det at jeg tog at det var kakao, så har jeg eisen oppløst gjerne i kakao. Tog at kakaopatchen stod her som mjölkapatchen pleier å standa. Så at så lite ting kan gjøre, ja, kringland tog om ganske, ja. Hvis hun er næka, så kanskje være hun bedre. men så lite skal til. Så jeg elsker det i ordan og det er alltid rymelig gode ordan inni til meg. Så jo, det skal være ordan også. Kan si du, Katrin? Ja. Jeg halte det at jeg kan kanskje... Ja. Gåa rutt er ordentlig kjelt at dere må bråte. At jeg råk med at dere kunne spørre spurninger resten av denne. Et av onker spurninger helt så som onker skyter vi, så takk og grann vi. Ja. Har du det? Ja, jeg har ikke sett han yngsta sonen. Jeg har ikke, og det vil så si at jeg vil heller ikke se bøttene til bare eldre som vaksen. Jeg har bare sett det som bøtt.
Och mannen, han faktiskt jag vill inte säga 20 år. Men tog bättre släpper jag att röra vid dig. Jag släpper att täcka om dig och dig är det omätliga gå till bara lycka komma och säga mamma, vill du ha en kläm? Och så kan jag följa hur det är, hur stort det är, hur hö och de har varit bättre än motor att jag kunde där med någon kjolkan eller om harre så jag kan följa hur harre är och kanske checkväxter så omkring dranchen och så är det. Så och så säger folk ofta att alltså mittaste chatikon han lojst akkurat appa så någon han var yngre. Och han yngste han lojst akkurat pappa bara så någon. Och jag vet hur tar så ut tar var ju inte så danne är man en mynd i hötten att så må han så ut. Så jo. Ja. Ja. Jeg halte jo og virkelig skulle for djeva rot et ordens klapp.